verden, og så jeg bare... Ja. Ok, nå må det stokkes på nytt. Nei, det er jo flere kart. Ja, det hjelper ikke. Jo, vi skal være litt stille. Dere sjekker jeg bil da. Og den bare lukker døra, sier Går det bent på seg? Lydløse dører. Altså, det er fysisk målløst. Lydløse dører, uansett. Man må ha kort, folkens. Har dere sett på meg? Nå stopper du, Anne. Dere er sånn her. Skal vi komme inn på det? Jeg tok bryt på Anneline, Hanne. Han er bra. Den skal du slå. Den må slås! Den skal love vinne. Det hvor var det? Kongen går. Riktig takk til riktig tid. Over til nummer 12. Vi våkner alltid opp til feil bit. Ok, er vi redo? Nei. Skal du produsere kortet? Ja. Gå dere. Han spurte er vi redo, så sier hun Hanne. Det er jo Malin som leder. Hei, hei. Nei. Nei. Jeg tuller bare. Slapp litt på. Legg ut ut på. Double James. Nei. Jeg har min poeng. Ja. Det funker ikke. Vi kunne bare sagt bryt. Ja. Du må jo tenke på det da. Ja. Jeg hadde i noen runder. Skal vi vente? Ja. James! Det er å ta en godteting. Ja, samme ting hele tiden. Jeg kan godt det hele tiden sånn. Da er det å sitte med i hånden. Hanne. Det gjør han selv. Hvor er retard? Og Hanne, ja. Du har alle to. Ja, jeg skal i tre. Jeg skjønte det nå. Jeg skal i tre. Nei, jeg tar det. Jeg vil Bryt, Marius. Ja, det La faktisk. Marius få inn kortene sine. Ok, jeg har bare Double svett. James. Det er så alle kortene mine. Det er glad du vil ha. Ja! Har vi noen Ja. liker å snakke på? Hæ? Har vi ikke noen liker å samle på? Slapp av. Etter en kort på faen! La Hanne få kortene. Faen,